Ok, i Studio P3 nå så har vi fått med oss ei som akkurat nå har helt vill suksess været over med ei låt som ble gitt ut i 2016, men som nå virkelig tar av på internett. Jeg snakker om låta Runaway, og den er det du, Aurora, som har laget. Velkommen hit! Hallo, ja, takk for det. Ja, det er meg. Det er deg. Vi er nødt til å selvfølgelig prate masse om låta og hvordan det er å se denne her elleville suksessen. Men først tenker jeg, altså, vi har jo vært gjennom et ganske så ellevilt år og den siste tiden. Hvordan går det med deg, Aurora? Det går veldig fint. Mitt normale preferanseliv er ganske likt det vi har nå. Så jeg liker det. Jeg liker å drikke min vin inne i min stue. Så jeg merker at jeg gruer meg mer til at verden skal åpne igjen, sånn egentlig. Så jeg har det veldig fint. Og jeg liker mangel av folk og ensomheten veldig godt. Ja, sant. Det er jo egentlig flere som har sagt dette her. Jeg tror det er flere som føler på den samme greia. Ja, det blir en tung tid for oss introverte fremover, tror jeg. Vi må holde sammen. Ja, men hva er det du liker aller best å finne på når du er inne da, og hos deg selv? Nei, jeg vet ikke. Jeg bare har mye å gjøre på. Jeg liker å sitte og male, og det kan du ta et år det å lage et maleri hvis du har tålmodigheten nok. Jeg vet ikke, jeg bare liker å være inne her. Jeg elsker å ta en øl ute da, selvfølgelig, så det savner jeg veldig. Men så merker jeg at man får ikke alltid gå i fred like mye der ute som man får inne, og det er jo stas. Ja, jeg skjønner den, men det kan jo hende at når man går fremover da, og inn til det mer normale igjen, at du kan fortsatt holde litt på den der, ha litt mer egentid og litt mer hjemme enn hva kanskje du har hatt det tidligere? Ja, du har så rett. Jeg skal prøve å finne en bedre balanse mellom mitt det indre meg og alt det andre. Og det tror jeg mange av oss burde også finne en slags mix mellom koronatid og før koronatid. Ja. Vi var ikke helt i perfekt balanse før korona kom til oss. Det er veldig sant, og det er faktisk det jeg gjerne føler det er veldig mange som sier nå, det må vi huske å ta med oss, at vi må ta vare på oss selv. Og det blir kanskje ekstra masse som skjer rundt deg når verden åpner opp igjen, i og med at du nå har fått helt sjukt mange som hører på musikken din. Altså det har jo det vært tidligere, men nå som Runaway har tatt av på TikTok, så er jo det sikkert enda mer så flere folk som vil ta en prat med Aurora. Altså, kanskje du forteller litt om hvordan var det du begynte å merke at ting begynte å skje med Runaway-låta? Jeg fikk ikke det helt med meg før ganske sent, men det er mange andre her i mitt team som synes sånne ting er veldig gøy, men de glemte å fortelle meg om det. Så det hadde stått på ganske lenge, så jeg ble veldig overrasket. Men ja, jeg vet ikke helt når det startet, eller hvorfor. Og jeg vet ikke, det er ikke sånn at jeg blir... Nei, jeg vet ikke, det har ikke så mye å si. Ja, jeg vet, det er veldig kjedelig. Nei. Hva sier du? Men for de som kanskje ikke har fått med seg det, hva er det som skjer med sangen din på TikTok? Hva er det folk gjør? Ja, sant det. Nei, nå er det mange som bruker min låt til en slags sånn stemning-type video som de legger ut på TikTok. Jeg tror det er et filter at det var en mann i Indonesia som lagde det. Og så ble det bare veldig stort, og nå bruker folk den sangen veldig mye, og så plutselig, radio og Spotify sånn, liker jo å støtte de som allerede har medvind. Så da, siden det gikk bra, så henger alle seg på, selv om jeg kunne ønske at verden var litt mer støttende til folk uten medvind allerede. Men ja, det har egentlig bare blitt en sånn ringeffekt. Som er litt tilfeldig, og vi vet ikke helt hvorfor egentlig,
Du kan spørre han fyren i Indonesia som lager det filteret som alle liker. Men hva synes du da personlig som liksom skaperen av denne låta her? Synes du det filteret og trenden går med låta? Ja, jeg synes det veldig, veldig vakkert. Det veldig drømmende og litt fantasiaktig, som jeg liker veldig godt. For jeg synes vi trenger det litt ekstra i denne verden. Så jeg synes det veldig fint. Jeg veldig glad det en sånn bra trend, og ikke en sånn rar, ekkel trend. Så du vet jo aldri, internett så rart. Ja, så jeg veldig glad. En koselig, fin trend. Ja, det jeg så enig i. Jeg synes det passer til låta, jeg synes det passer til deg, og jeg tenker at vi må også høre låta her i Studio P3. Dette her altså Aurora sin Runaway. Dette her Aurora sin Runaway her i Studio P3, og bare så du vet det, Aurora som vi har med oss i sendingen i dag, Nate har drevet og gjort den der trenden og dansen mens jeg har hørt på låta. Det et vakkert syn. Tusen takk. Ja. Har du testet ut trenden selv, eller? Meg? Ja, jeg gjorde det. Mest fordi at folk mente det var en god idé, og så gjorde jeg det. Det var veldig kjekt i min stue. Jeg føler det hadde vært rart hvis du ikke hadde gjort det, du også. Ja, det hadde blitt litt rart. Det hadde blitt litt sånn veldig klein stemning rundt om hele jordkloden. Det hadde vært en elefant i rommet, i hele jordkloderommet. Ja. Men det som ganske sjukt med den låta her, Aurora, jo at du begynte å skrive den som 11-åring. Og så det... Ja, det veldig rart å tenke på det. Ja, altså nå har den på en måte, den kom ut i 2016, men nå har den på nytt virkelig fått seg skikkelig fotfeste i verden. Altså, hva betydde den låta for deg da, kontra hva den kanskje betyr for deg nå? Det et veldig interessant spørsmål, faktisk. Jeg husker når jeg skrev låten, da var jeg så liten, og jeg husker at jeg ikke helt skjønte nøyaktig hva alle ordene jeg skrev betydde. Men det var vakre ord som jeg hadde sett i dikt før, og som jeg visste rimte, og som jeg visste på en måte hadde en litt fin mening. Men jeg skjønte ikke sangen sånn dypt, sånn som jeg gjør nå, når jeg ble litt eldre. Og det veldig, veldig vakkert. Jeg har på en måte forstått mer av den sangen desto eldre jeg ble. Og den har vært en god følgesvenn når jeg har savnet hjemme. Ja, det en sånn gave fra fortidens Aurora til fremtidens Aurora. Blir det på en måte litt som å lese i en dagbok fra da du var liten? Ja, det blir på en måte som å lese sånn brev du skriver til deg selv, og så blir du voksen, og så trenger du å bli minnet på av lille deg i å nyte små ting, og at livet vakkert, og alle de tingene som voksne glemmer. Jeg husker jeg skrev noen låter når jeg var 11. Jeg tror ikke det hadde gitt meg like masse følelse. Jeg tror det handler litt om sånn, jeg glad i han gutten her, hvorfor liker ikke han meg? Jeg sitter og tenker på de tekstene jeg skrev selv som liten. Jeg tror neppe de hadde kommet til det heller. Men det veldig sant det du sier, at det fint å liksom få en påminnelse fra en yngre versjon av seg selv om det som bra i livet. Ja, det det. Altså, merker jeg sånn unge meg selv, så tydelig i den sangen. Så det veldig sånn fin gave å ha, en fin venn. Ja. Og nå har den gaven blitt gitt videre til hele verden, og akkurat nå så har jo den da, altså hele... Den nummer 24 i hele verden på Spotify, tenk på det. Hvorfor tror du det så mange som har blitt glad i den låta? Nei, det jo et mysterium. Jeg har tenkt mye på det, og så har jeg hatt en del intervjuer med India i det siste, og i India går det jo helt forferdelig nå. Eller de går gjennom mye som et folk. På grunn av korona, det jo veldig intenst akkurat nå, som helt forferdelig. Og i mange av de intervjuene så pratet vi om Runaway, og at i India så de blitt forferdelig glad i den sangen nå, mest på grunn av at de går gjennom krise, og at det har på en måte blitt en litt sånn landetrøst. Det veldig koselig. Så jeg tror det litt tilfeldig, helt sånn som internettet veldig sånn tilfeldig, uten mening. Men samtidig som at det gir mening at folk
finner rot I denne låten akkurat nå, siden det så mange som har det tungt akkurat nå. Det jo en sånn god venn-låt, en låt som kan være en god venn for de som trenger det litt ekstra. Det så ekstra fint å høre deg når du tenker på at du skrev den der som liten, og så har den vært følgesvenn for deg, og så kommer den nå å være følgesvenn for så mange andre mennesker. Da. Det utrolig fint. Ja, det det. Og det jo det som liksom det fine med musikk også, da. At det bygger relasjoner av roer og trøst og følelser på den måten der. Jeg fikk forrysninger, jeg Aurora, av å høre deg snakke om den nå. Men vi har jo også sett på internett at denne her virkelig har blitt viktig for mange, og vi har faktisk også funnet fram diverse cover av denne her låta på forskjellige språk, og de tenkte vi å dele med deg, Aurora, rett etter vi har vært en tur til Kentucky I lag med Donkey Boy, rett og slett. Ny låt fra Donkey Boy, dette her låta, den heter Kentucky. Men nå så skal vi holde oss I Bergen, for vi har med oss deg, Aurora, derifra I dag. Hallo, Ann! Ja, hallo! Og så skal vi også litt ut I verden, for låta di Runaway har jo tatt av, mildt sagt. Ja, og tingen jeg føler ikke at en sang har gått viral før folk begynner å oversette den, så vi har jo vært på internett og snoka litt, og da det faktisk en del oversettelser av Runaway. Så jeg vet ikke om du har hørt noe av det med? Nei, jeg har ikke hørt noe, men det mest fordi jeg veldig lite på internett, fordi det gjør jo oss deprimert. Ja, det gjør det faktisk. Det veldig sant. Så, nei, men det har I hvert fall tatt med noen positive og gode deler fra internett. Og så, så bra dere gjorde det. Så skal vi prøve å sjekke her om du klarer å gjette hvilke språk disse coverene gjort på. Så vi kan høre på første her. Det Ali April som har oversatt den. Estaba corriendo lejos, llegar el mundo algún día. Nadie sabe, bailando en la lluvia. Me sentí viva, no me quejaré. Llévame a un hogar donde yo debo de estar. Yo no puedo ya no más. Kjenner du igjen språket, Aurora? Jeg tenkte først sånn, om det var sånn arabisk eller et eller annet, men det kan være at det helt feil. Det ikke helt arabisk, litt nærmere også, holdt jeg på å si. Det faktisk spansk. Nei, det spansk? Det var spansk. Hæ? Ja. Men de R-ene hørtes så skarp ut. Ja, jeg skal ikke komme som noen språkforsker. Hun skrev I hvert fall på YouTuben hennes at det var på spansk, så jeg velger å stole på ærlig. Herregud, så spennende. Ok, greit. Da starter vi veldig sterkt her. Neste. Neste Beyza Douche sin cover. Ve ben koşan uzaklara kaçar mıydım bu dünyadan? Bir bilen yok ve dans edince yağmurda hissettim kendimi anda. Götür beni eve, ait olduğum yere, artık fazla geliyor. Det så rørende å høre de syngende på sitt eget språk. Ja! Det virker så nærmt hjertet. Jeg blir jo helt satt ut. Nei, det hørtes ut som et eller annet asiatisk. Enten sånn indonesisk eller vietnamesisk. Det litt asiatisk, men ikke så langt. Du var inne på det I sted. Ja, det Midtøsten? Ja, og du sa navnet I sted. Arabisk? Tyrkisk? Der, vet du! Det tyrkisk? Det var tyrkisk. Oh my god! Men jeg tror hvis jeg ikke hadde hatt fasiten foran meg, Aurora, så tror jeg at jeg hadde også tenkt samme som deg, at dette her helt sikkert var asiatisk. Men det minte meg veldig om indonesisk. Ja. Margit, så nydelig. Skal vi ta siste også, eller? Ja, det her kjempegøy. Ja, og den her fra Chloe Staffler. Si je m'enfuis loin d'ici, trouverai-je un jour la sortie? Personne ne sait, personne ne sait. Et je dansais sous la pluie, si léger était mon esprit. Mais ramène-moi, ramène
Og det er veldig vakkert. Altså, hører jeg sånn asiaten? Det var fransk. Nå ble jeg litt nervøs. Jeg bare sånn, hun kunne de andre språkene så nærme, og nå var hun bare sånn. Det skulle vært veldig morsomt at jeg bare... Men nei, det var fransk. French. Det stemmer. Oui, oui. Veldig bra. Det var veldig... Jeg skjønner godt at du ble rørt over å høre de tolkningene der, Aurora. Ja. Så... Ja, det er nydelig. Man blir jo, uansett hvor, på en måte, hvor lite orientert man er rundt verdien av suksess, så er jo det uansett utrolig rørende at folk har latt sangen slippe inn i hjertene deres. Det er veldig fint. Det er skikkelig fint. Og det har vært skikkelig fint å ha deg på besøk i dag, Aurora. Så har du noen fine planer for resten av veka? Drikke vin. Ja. Det. Og så male. Det høres ut som en prima helg. Har du lang helg også, eller? Nei, ikke helt. Men jeg liker korte helger best. Ok. Jeg liker innstillingen. Nei, men kos deg med de korte helg og vin og mat og det hele, og så høres vi. Ja, det gjør vi. Takk for meg, og takk for dere. Dere er jo helt nydelige. Til og med tusen takk. Over. Bare på lyd. Veldig hyggelig, Aurora.